Jag tar ingen då, eller? Ja, det går bra. Kommer til å gå over, altså, Isak. Selv om det ikke virker sånn, og selv om det føles veldig vondt, altså... Det er veldig vondt av kjærlighetssorg, og man tror kanskje at det ikke går over, men det gjør det. Thank you.